Oi! Han går, han går! Oi! Aurefiskeren har tatt seg en tur ut på Mjøsa for å fiske abbor. Nå har han kjøreren den der kaderaen. Backstone. Det er kanskje noe av det fineste. Dette er vakker tenning. Ja, faktisk det. Ja. Men er denne så liten da? Jo, det er bare det der. Kjempe og kaldera. Dette visste du. Ja, du er jo det. Det er ikke noe å lure på. Det er nok første øbbel som er tatt på kaldera i dette landet. Veldig bra, Henning. Grattis. Det er deilig å se måkene stupe. Hva er det du tok den på nå? Beirov? Langs bøtta? Nei, det finnes starten. Se der, på den nye skallen. Oi! King of Perch, King of Trout. Nei, King of Trout, King of Perch. 4-0 til Henning. Oho! Men det er den skallen, altså. Og side, side. Å, satan! Han bare går og går! Ja. Her er det en Beiruf-skalle med sånne finner som gjør at han faktisk slår ut side-side. Og hvis du skal ha side-side-bevegelse, så skal du da sette jiggen på med den flate siden ned. Her er den flat. Og her er den rund. Så når du skal ha den til å gå side-side, så er det med den flate siden ned. Den ble litt sånn. Den ble litt kulete den. Nå er det alltid greit å gjøre sånn. Nå skal den ut der. Der. Der har vi en. Der satt den der. Ingen tvil om at det var om å bytte bete, da. Nå er det ikke sånn bitte liten her. Nå er det ikke... Litt større. Oi, oi. Hæ? Åh, det er øbber, det er øbber. Åh, det er øbber. Det er øbber, altså. Altså, er det mulig, eller? Ja, men jeg vet ikke helt hvor jeg skal gjøre meg nå. Kom. Fent av hoven. Det
fin 1,1. Litt sånn feil i sola nå. Gabor. Ja. Og den tok en. Verse. Verse skjedd. Oh, oi. På Spearhead, berry bait. Berry. Tog rett inn i båten, jeg. For slik bay mix. Nei, nå har du fisket den opp. Oh, oi. Den var ikke sånn bitteliten den der. Veldig bra. Og hold opp da en. Ja, den fin. Oi! Nei og nei. Bass landing. Der hopper vi den der. Ildsynt. Ingen tvil om at den skallen og den jiggen nå har kommet til å brette når det begynner å bli litt varmere i vannet. Jeg tar den igjen. Oi, oi! Og tredje fisk på tredje kast. Og liten den. En slik bay-ruff. Oi, oi, oi. Det er sint det, den. Jeg tror kanskje vi må ta elmotoren her, for det virker som det går litt for fort. Er det min største i dag, eller? De er jo sinte. Ikke noe å lure på. Oi, unnskyld. Der har du den der. Å, dæven steik og den tog. Å faen. Dette må jo være gjedde. Hæ? Øbberen går ikke slik. Men den var ivrig på deg, men han har jo headshake, da. Jeg kjenner at han ruller seg opp. Det tyder kanskje på at det er gjedde, da. Ja, det er gjedde. Nei, det er ikke. Sinte. Oh, oi! Sinteguri! Igjen da, uten at jeg får gjort et knykk. Det er jo noe sterke du meg nå. Shit. Nei, det er ikke noe sånn. Veldig digert, vet du.
grønne og fine den der. Nei, der kommer det melk. Den har ikke fått seg. Der er Henning fisk. Henning, nå er du glødighet. Nå er du tre på rad. Uten at andre har kjent så mye som et pet. Oi! Nei, det er å ha kunnskapen. Oi! Nei, det er brann, er det for faen. Selvfølgelig. Se nå, er det dubbeldrilling. Nei, det er jo brandsupporterne, de spiller jo på Briskeby i dag. Dette her var fryktelig gøy å fiske med, altså. Henning, dette her er moro å fiske med. Et effektivt.